Musikk på radioen musikk på, eller I, Altahallen på tur opp. Vi klar for Jenter 12-finale. Det to lag som nu jogger inn I flomlyset, og de to lagene det Tromsø, og det Freya. Skal vi ta Tromsø-laget først, Erik? Kan starte med Tromsø. Da har de Ada-Marie Solnes, nummer 13, nummer 7, Astrid Furnes, nummer 28, Embla Sivdatter Pedersen, nummer 17, Frida Røsvelt, nummer 26, Madeleine Skogvik, nummer 35, Marte Berglund, 36, Mia Poulsen, 12, Naima Rashidi, nummer 32, Oda Rebecca Ness Valnum, nummer 11, Sofia Joakimsen, og nummer 14, Trine Nylund, og lagledere Marit Skar og Monika Hansen Nylund. Ja, og det Tromsø-laget, de skal da møte et lokalt lag fra Øvre Alta, som lyder navnet Freya. Og på Freya så har vi da følgende spillere. Nummer 1, Ann-Helene Sem. Nummer 5, Sunniva Thunheim. Nummer 6, Ida Kremping. Nummer 7, Elisabeth Sivertsen. Nummer 8, Frida Karlsson. Nummer 10, Andrine Johansen. Nummer 9, Sigrid Killi. 11, Kirsti Heitmann, Kjersti Heitmann. Nummer 13, Karen Sofie Granås. Nummer 2, Maja Wisløf. Og nummer 17, Kjerstine Røst. Erik, vet vi nå om hvordan disse lagene har kommet seg til finalen? Ja, de har hatt to tett og jevne semifinaler, begge lagene. THK slo Alta IF 7-6, og Freya slo Honningsvåg 5-4 i sin semifinale. I bransjefinalen så endte det 4-1 til Alta mot Honningsvåg. Så det to lag som har kjempet med nebb og klør for å komme seg hit. Og jeg så jo også den kvartfinalen til Freya de spilte mot Kiruna I går, og også med små marginer at den kom seg videre. Så det har vært en tett og jevn gruppe. Artig å se at det mye jevne resultater. Det ønsker vi jo alltid. Så det blir spennende å se hvordan de her lagene står mot hverandre da I finalen. Ja. Det var også det jeg hadde tenkt å kommentere. Jeg tenkte at det her kanskje en av de jevneste klassene som vi har hatt. Ja da, absolutt. Det har vært tett og jevnt I de fleste kampene innledningsvis også. Så det blir... Blir det artig å se hvordan finalen utspiller seg rent mentalt for begge lagene. Ja. Var noen av disse lagene kom de langt I denne nyttårsturneringen som dere har holdt I Tromsø? Ja, Freya, de rykket ut på sudden death I sin semifinale og vant bransjefinalen. Tromsø Håndballklubb, hvis jeg ikke tar helt feil, vant vel sin klasse. Men det må være med forbehold. Jeg var ikke selv der, men i hvert fall to lag som har hevdet seg godt I både seriespill og turneringsspill I år. Artig med Freya også. Jeg har vært så heldig å ha vært et par mandager I Altahallen og ha døftet med dem. Og det en flott gjeng og gjøres et vanvittig bra arbeid I overalt av og, Heidi Nilsen Røst med flere. Som lagleder også I dag for Freya. Ja. Vi berømmer I sted Nerskogen som på tur opp på både fotball og handball, og det gjelder ikke minst også Freya. Da lysene kommet på her. Lagene har hilst på hverandre, og vi helt tett inn på at finalen I Jenter 12, en gang I 18 minutter, skal spilles. Du hører på Radio Alta. Vi sender live fra alle finalene I Alta-turneringen 2015. Det også mulig å følge oss på stream på altaposten.no. Og da kan du for eksempel gjøre sånn som Jens Harald Jensen fra Vadsø. Han følger nå finalen, og han veldig godt fornøyd med det. Det ikke alltid man kan være til stede og oppleve den gode stemningen, men da kan både radio og TV være et godt substitutt. De to lag sine kapteiner hilser på hverandre. Shake. Det blitt sånn steinsakspapir. Det slutt med myntkastene. Det helt slutt med det. Steinkastpapir har tatt over alt. Det har fått en helt ny renessanse, den enkle leken. Og det Tromsø som vinner. Tromsø har avkast. Og finalekampen I gang. Tromsø I sitt første angrep. Spiller I backrekka, ut til høyre. Høyre kant, spiller videre tilbake igjen. Litt nervøst også I denne kampen. Ja, det ikke bare for 12 års gamle jente å spille for en snart smekkfull Altahall. Det noe eget med det.
Her kommer Tromsø. Men, det var en god luka, men det var en feil sperre I forkant som gjør at Freya får ball. Freya I angrep nå. Midtback. Venstreback. Det venstre kant. Tilbake venstreback. Midtback. Høyreback. Prøver å komme seg gjennom, men blir stoppet. Det var jo Kjersti Heitmann som prøver å finne luka, men blir kontant tatt ned av Tromsø-forsvaret. Freya ballen igjen. Midtback. Høyreback. Blir igjen lost ned. Freya fortsetter med ball. Venstreback, midtback. Midtback kommer på et skudd. Og keeper redder. Det var Andrine Johansen som fyrte av det skuddet, men relativt enkelt for Tromsø sin keeper å ta. Tromsø I angrep. Høyre back, midt back, venstre back, finter seg gjennom ut til venstre ving, får ballen tilbake igjen, roer det litt ned, midt back, høyre back, helt inn på 6 meter og blir låst ned. Ja, vi avblåst der for at linjespiller innenfor 6 meter og går på innersiden av linja 6 meter rett og slett. Mm. Prøver å komme seg I en posisjon som man egentlig var avlåst fra. Freya har ball. Kommer Lisbeth Sivertsen, spiller inn til strek. Frikast. Flott vending der av linjespilleren til Freya, men også bra forsvarsspill av THK som gjør at det bare blir et frikast og ikke et straffekast. Freya ball igjen, ut på venstre kant. Venstre back, midt back. Høyre back. Vender spillet tilbake, midt back. Får den tilbake, men går fast I sekken. Ja, bra forsvarsspill innledningsvis av Tromsø håndballklubb. Flink å jobbe sammen og blir sjelden stående en mot en. Freya, høyre. Her kommer vi helt ut på høyre ving. Får en avslutning. Litt til siden for mål. Straks farligere når Freya klarte å åpne opp helt ute på høyre vingen der. Ja, det med at de jobber så kompakt som de gjør til å kåse, åpner det seg mulighet til å breite I banen. Så det for Freya å utnytte det. Frikast for Tromsø. Inn til midtback. Kommer litt tett på forsvaret. Lett for Freya å slå den unna, men Tromsø beholder ballen. Ut nå på venstre ving. Venstre back, midtback. Får vi en bevegelse. Høyre back kommer igjennom og får en avslutning. Og straffe. Ja, en flott satsning der av spiller nummer 7, Astrid Furnes, som har det bra venstre-høyre-finte der og går utsiden av... Går mellom 1 og 2, som det heter på håndballspråk, og får et straffekast. Åh, denne avslutningen går I stolpen, helt ned I stolperuta. Fremdeles 0-0. Freya sin spiller nummer 7, Elisabeth Sivertsen, pådro seg også et gult kort da, innledningsvis, før den straffen. Nå det Freya som har ball. Fint innspill til strek, vender rundt. Frikast. Flink og tett å pakke der Tromsø-spillere før streken klarer å vri seg og komme inn I skuddposisjonen. Ja, det at de flere rundt, og det de helt avhengig av, for hun dyktig på, på å vende linjespilleren til Freya. Nummer 9, hos Sigrid Kili. Sigrid Kili, hun dyktig på det, så de må THK være opps. Freya har ball, men Tromsø fanger den. Nå kommer Tromsø på en rush-overgang her. Fører oppover, det spiller nummer 26 hele veien. Herlig skudd høyt oppe, stolpen og inn. Bra satsa der av THK. Flott ankomst og en bra avslutning av spiller 35, Marte Berglund. Freya nå I angrep. Det var Madeleine Skogvik der. Som, Herlig gjennombrudd. Meget bra kombinasjon. Det Elisabeth Sivertsen som kombinerer opp midtback Andrine Johansen. Får den tilbake. Har 3 meter til hver side. Går rett igjennom. Mål. 1-1. Bra kombinasjon der av Freya. Kommer seg til en god målsjanse. Tromsø sin høyre back, nummer 7. Astrid Furnes. Ja, hun har vært flink å gå mellom 1 og 2, som du sier, og utfordre der og komme til skudd et par ganger. Ja, dyktig på å tørre. Det går jo litt på det å tørre å gå mellom 1 og 2. Det koster gjerne litt mer enn å gå inn I
in I säcken som man säger. Ja. Här kommer Freja. Höjre back, höjre ving, höjre back, mitt back, vänstre back, vänstre ving. Då involverar man alla spelare och man letar efter genombrottsmöjligheter. Ja, blir det ett frikast här. Frikast till Freja. Ställningen 1-1. Spilt I snart 6 minuter av finalen, 1-12. Freja I angrepp. Vänster back ut till vänster ving. Vänster back igen. Inspill till strek. Och igen så är Tromsø flink till att packa. Och den packar på yttersida 6 och då blir det inte straffe. En nøkkel för Freja för att få utnyttja linjespillet mer må vara att komma I enda större fart och skapa göra sig själv till en större trussel på bakspelarplats. Då vill öppna sig mer rum för linjespillet. Här kommer Elisabeth Sivertsen igen. Går på tvärs och får till ett skudd men relativt enkelt för keeper att ta den. Tromsø har ball. Roar lite grann ned. Tromsø, midtback. Vänsterback. Midtback, høyreback. Ut til høyre kant. Høyre kant, høyreback. Midtback. Høyre kant, midtback igjen. Kommer et skudd. Som keeper redder. Anne-Helene Sem tar den med en fin fotparade. Ja, bra målavstilling der. Det nede I hjørnet der og och klara att få en fot mellan ballen och målet. Så är Freja I angrepp, Elisabeth Sivertsen in till ja, höger mitt höger back undskyld, mitt back. Vänster back. Vänster ving, vänster back in till mittspelare. Finn inte luken nu Freja. Här är stora rum på höger vi som går vidare. Men går sig fast I säcken. Prøve å lete, men finner ikke rom. Så blir det jo akkurat så tett og jevnt som vi hadde håpet på, som vi snakket om før kampen. Det har vært en jevn pulje. Og så ble det avblåst for passivt, og Freja sin spiller kaster bort ballen. Og da blir det 2 minutter. Da blir det 2 minutter. Det nådeløst det. Uoppmerksomhet, bitte lite sekund. 2 minutter. Tromsø I angrep. Gjennom på mitten, men blir avblåst for skritt. Freja har ball. De I undertall. Ser ut som de velger å roe det litt. Det jo fornuftig når man ligger under med en spiller. Ja, får vi se hva de setter opp nå, Freja, hvordan de prøver å løse det her. Når de en mindre og mester sin, ja, antatt beste skytter kanskje I Sivertsen, så må de finne på andre løsninger enn det de har gjort til nå. Det ser ut som de velger å fremdeles spille med strekspiller. Ja. Avslutning fra midtback. Men keeper til Tromsø tar den. Her kommer Tromsø på en rush. Furnes på høyre kant. Det blåser for mange skritt der. Freja har ball igjen. Bruker tida. Har spilt I 8 minutter og 40 sekunder. Jenter 12 finale. Stillingen 1-1 mellom Tromsø Arnballklubb og Freja. Freja I angrep. Bruker 10. En mindre. Bruker tida. Midtspiller, høyre back, inn til strek, kommer igjennom, og skårer! Der får Sigrid Kili snudd seg. Der blir hun stående 1-1, og da lykkes hun antageligvis 10 av 10 ganger mot en hvilken som helst 12-års forsvarsspiller I Nord-Norge. Veldig dyktig til å vende på lite rom, og selvfølgelig også fysisk sterkt, som gjør at hun da vanskelig å stoppe. Og så kommer Tromsø tilbake, og det spilleren som vi har nevnt tidligere, Astrid Furnes. Høyre back, og finte mellom 1 og 2, kommer seg gjennom og plasserer den mellom foten til keeperen og stolpen. Et veldig bra plassert skudd. Absolutt, så det lykkes godt med de satsingene der. Så nå det 2-2 og halvspilt. Ja, det her artig. Ja, det blir en gysere det her. Her kommer Sigrid Kille igjen, får snutt seg. Og denne gangen har Tromsø-forsvaret vært for langt inne. De har brukt feltet til å dekke. Det å stoppe hos Sigrid, og da blir det straffe. Ja, skyter barn I mål, men I og med at hun ned I målfeltet når hun skyter, så får hun straffe og ikke målet. Andrine Johansen putter den ballen I mål. 3-2 til Freja, som også blitt fullt lag. 3-2 til Freja. Hun har spilt I 10 minutter. Tromsø med ball. Tromsø I angrep. Venstre back, venstre ving. Inn til midtback. Høyre back, høyre ving.
Her kommer hun Furnes igjennom. Kunne kanskje med fordel ha hentet litt større fart ute. Jeg synes kanskje hun litt tett i forsvaret når hun tar imot ball. Ja, mister treffer ikke helt på avstand, men er jo et aktivum for Tromsø håndballklubb. Bra langskudd av Tromsø, men Ann-Helene Sem redder den med henne. Ja, det Freya som har overtatt. Innspill til strek. Vi har fått det kryss over. Nå mye rom på høyre sida. De går høyre, og det nok en gang innspill til strek. Innspill til Sigrid. Og nok en gang straffe. Lykkes igjen med å få henne stående en mot en mot en forsvarsspiller. Og så lenge forsvarsspilleren da ikke kommer seg rundt, så blir det veldig vanskelig. Og da var det nok en duell mellom Andrine Johansen og Tromsø sin keeper. Denne gangen var det Tromsø sin keeper som redda den. Ja, Naima Rashidi som gjør en flott benparade der og stopper det skuddet. Da er det 1-1, og så er det en duell mellom de to jentene. Ja. Her kommer Tromsø rundt på siden. Herlig bevegelse, herlig fart rundt på Madeleine Skogvik. Skårer sitt andre mål. Setter den høyt over Freya sin keeper. Stillingen er 3-3. Ja, godt gjort der å klare å presse det skuddet opp med det presset hun får når hun går på utsida der. Her kommer Freya, kommer rundt på høyre bekken, kommer rundt på kanten, men redning av Tromsø målbakta. 3-3 altså. Tromsø nå i ballbesittelse og i angrep. Veldig bra teknisk redning også av Rashidi der i TOK-målet. Gjør en bra redning der på det skuddet. Ja. Freya overtar ball og en teknisk feil på Tromsø-spiller. Freya som har ball. Midtback, høyreback, midtback, venstreback, inn til midtback igjen. Høyreback, prøver seg på nok et strekinnspill. Fortsetter selvfølgelig med det som de har lykkes med i det siste, innspill til strek. Ja da, men det virker som at THK er blitt mer obs på det og pakker godt rundt linjespillet, så da er Freya nødt til å by på litt skudd utenifra. Ja, nå er det mye åpninger her, her kommer skuddet. Skudd fra høyre bekken til Freya, nummer 11, det var jo Kjersti Heitmann. Den var et fint skudd, men den gikk på yttersida. Spilt i 13 minutter. Tromsø i angrep. Midtback. Høyreback, Furnes. Blir låst. Frikast. Tromsø med ball. Venstreback kommer rundt igjen på kanten. Det ser vi nok en gang hun Madeleine Skogvik som kommer rundt. Denne gangen en teknisk feil på, men hun kommer seg til avslutningen. Ja, det har blitt så for mange skritt der, men igjen en flott bevegelse. Og jeg synes hun er flink å få snudd seg i lufta og få brukt Her kommer Freya igjen, og nok en gang innspill til Sigrid Kili. Nok en gang må Tromsø bruke feltet for å ta den, og nok en gang blir det straffe. Ja, til jeg får til å kåse i utvisning på 2 minutter, så de blir undertallet. Straffen ble satt av Kjersti Heitmann, men den gikk til side for mål. Stillingen er fremdeles 3-3. 4 minutter igjen å spille. Tromsø med en spiller mindre. Midtback, venstreback, midtback. Furnes har kommet helt rundt på kanten, men der har Ann-Helene Sem, hun lest det skuddet godt. Redder det enkelt. Står med første stolpe der og hindrer at den avslutningen går i mål. Bra keeperarbeid av Sem i denne finalen, har reddet 4. Her kommer Elisabeth Sivertsen, kommer seg gjennom, utfordrer 1 mot 1, setter ballen høyt oppe. Skårer sitt andre mål, og skårer Freya sitt fjerde mål. 4-3 til Freya. Ja, bra trøkker i duellen der, og bruker fysikken sin og kommer seg forbi. Og i tillegg får jo THK nok en 2 minutter, så vil de bare 4 ut på her. Hvordan klarer Tromsø da å løse den situasjonen som er nå? 6-4, og 1 mål under. Spiller litt på tvers. Selvfølgelig vanskelig å finne alternativet. Det blir passivt. Og blir avblåst for passivt. Nå er det Freya som har ball. Har bra muligheter nå. Litt over 2,5 minutter igjen.
har to spillere mer og har et mål over. Finaler jenter 12. Unnskyld. Jeg lykkes dem nok en gang med en kombinasjon med linjespiller der og blir stående 6-1, og det selvfølgelig vanskelig å pakke rundt linjespillet med bare fire forsvarsspillere, så sette en i mål. Ja. Og skårer da sitt andre mål, og i tillegg så har hun vært veldig aktiv i å bidra til de straffene som Freya har klart å få. TOK med en spiller til på banen, det 5-6. Kommer seg til avslutning, men det reddes. Freya har ballen. To minutter igjen. To minutter igjen. To mål over. Kan gå veien faktisk det her for Freya. Elisabeth Sivertsen blir avblåst for brøyt. Litt for kjapp avslutning der. Gir Tromsø en mulighet til å komme oppover. Frikast Tromsø. Ja, nå må Tromsø ha et mål her. Skal de ha sjans på uavgjort og sudden death. Så Freya flink i forsvar. Pakke de som kommer gjennom. Her kommer Madeleine med en avslutning. Men keeperen tar den. Tromsø har fullt lag, men med to mål under og ett minutt igjen å spille, så vil jeg ha glisa mest hvis jeg var Freya-trener. Ja, nå ser det ut som at det skal bli veldig vanskelig for Tromsø Håndballklubb å komme tilbake igjen nå med to mål under og at Freya har ballen og 50 sekunder igjen. Får vi se hva Freya gjør nå, om de holder ballen i lag eller om de... Hvordan går for en tydelig avslutning her? Ser ut som de velger å holde den i laget. Men så klarer Tromsø å få den tilbake. Og er det så dårlig framspill igjen? Er det litt klabb og babb her? Tromsø har det veldig travelt. Madeleine kommer. Ja, må ha en avslutning kjapt nå, Tromsø. Får det. Furnes setter den i mål. 4-5. 4-5. Det er 15 sekunder igjen. Av Furnes sitt andre mål. Nå har selvfølgelig Freya det veldig, veldig, veldig god tid. Tromsø går ut mann-mann. Her er det Gjelstad å spille 10-trekk. Få fløtte fotene. Her kommer Freya på en avslutning. Og der er det på nå der. Ja. Og se så glad Freya-jenten blir. Det her er deres første seier i en turnering. Ja, her er det artig å se ekte idrettsglede. Det er kjempeartig for Freya-jenten at den drar i landet der. Men det ble en tett og jevn kamp. Ja, det ble akkurat som vi hadde håpet på. En skikkelig gysere der to lag kjempet hardt og godt. Så det var en gøy håndballkamp å se. Og så synes jeg Freya fant våpenet til slutt. Innspill til strek. Ja, lykkes veldig godt med å spille linjespiller som blir stående. En mot en i siste. TOK var veldig flink innledningsvis og pakker rundt og i første 5-6 minutter, men så blir det mer bevegelse på bakspillene til Freya, da blir det vanskeligere for dem å være så mange på. Så det var nok det som vet på kampen i Freya sin favor.